jeg dør. Nei, jeg fikk ikke. Ok. Ok. Jeg får ikke puste. Jo, jeg får puste. Ok, du burde ta den. Ok, det er litt. Ok. Æsj, det kommer mer ut av nese på meg! Æsj, jeg føler meg svimmel. Ok, nå kan du... Ok. Ok. Glemte alt. Der er halen! Og beina meg på hodet. Ok, nå skal jeg tegne. Jeg må skru på det.